er det monster, det. Fitt, det er akkurat. Er det monster, eller? Yes! Oi, oi, oi. Fy filen, altså. Hæ? De er monster. For en fisk. Den var rå. Den var rå. Oi, oi, oi. Det ble en monster. Ja. Ja, bra. Oi, oi, oi. Fy filen, altså. Det var slukt.